Det som et ankepunkt mot svært mye av den moderne arkitektur, særlig det som bygget fra 90-tallet, i tråd med hva som ble introdusert like etter krigen, altså for 80 år siden, det at man skal ha bygninger som ikke tilpasser seg til omgivelsene. Og hva det? Jo, vi har snakket om hele tiden at hver eneste bygning i det gamle 1800-tallsbyen skulle nettopp tilpasse seg sine naboer med de samme grunnmotivene, men med variasjon i farver og stiluttrykk. Det å lære det en måte å ta hensyn til kontinuiteten i fellesrommet. For dermed så innfattes og innhylles og tas vare på vårt fellesrom. Det som da har skjedd, at hver enkelt byggherre tar seg til rette, kaller vi det. For hver eneste av disse bygningene gir pokker i sine omgivelser. Det finnes ikke en gatestump i forhold til hva jeg nå har snakket om, med kontinuiteten mot et mål og så videre, og variasjon og så videre, som følger disse prinsippene som man kan lære av 1800-tallet. Og det med å tilpasse seg omgivelsene altså å trappe seg ned til omgivelsene, se på materialelikhet og forskjell på omgivelsene, og ikke minst det jeg kaller for det nødvendige nærhetselementet, at en svær bygning skal nedtrappes i flere med flere hus. Skøyen jo kanskje det verste eksempelet utenfor Oslo, som fullstendig mangler helhetsplan. Fordi en ting at variasjonsfenomenet har en grense. Og det når det blir kollisjon. Det vil si man tar ikke hensyn til omgivelsene. Det som det interessante historisk med Skøyenområdet at det har vært et industriområde hvor det har bygninger i 3-4 etasjer, hvor alle i tegl. Det burde vært det første til å ringe klokkene med at alle hus i nærheten av dette skal variere over materialet tegl. Så kan man da kaste et blikk og se på hva dette blitt til, og sammenligne med for eksempel huset til høyre, gamle teglbygninger. Den der rause som ligger der, som har kostet 3,50 kroner antagelig, en eksponering på hvordan ikke humanister, kun økonomer, har tatt seg til rette. Det en vederstyggelighet. Man kan bare fortsette videre og se på at der ligger det rester av de gamle bygningene, og det ingen, ikke jeg, ingen andre, som sier at dette skal nødvendigvis kopieres. De skal bare tilpasses hverandre. Og da må man spørre hvor tilpassing til den som dukker opp der borte. Hva det som tilpasset med de trappene som det boligområdet der borte? Disse ligger som gjenglemte små skabbesteiner i forhold til en arkitektur som har glemt plassen, glemt gaten, glemt humanismen, glemt nedtrappingen.